Vi jobber fortsatt med koordinatsystemet i GeoGebra og grafer og funksjoner. Og du kan skrive inn et funksjonsuttrykk der det står skriv inn her nede i denne såkalte inntastingsfeltet. Og hvis du husker, så skriver man jo en funksjon først med y, og så er lik. Så kan vi for eksempel skrive y er lik 2x. Hvis jeg nå trykker på Enter, så vil grafen til den funksjonen dukke opp i koordinatsystemet. Sånn. Da ser du grafen til den funksjonen, men det er jo kanskje litt vanskelig å se, når du bare ser på det her, hva slags funksjonsuttrykk det snakker om. Hvis jeg trykker på pilen her oppe, og høyreklikk opp på linja, så får jeg opp en sånn hurtig meny. Og da vil jeg at du går ned og trykker på egenskaper på hurtigmenyen der. Og da får du opp et vindu. Det er litt avhengig av versjonen hva det står øverst på de her skillearkene som du ser her. Vanligvis står det basis. På det første skillearket står det farge og står det stil. Og det er spesielt de tre skillearkene jeg vil at du skal kunne kontrollere når du holder på å jobbe med grafer og funksjoner. Det første vi kan gjøre, det er å prøve å vise for GeoGebra til å skrive opp funksjonsuttrykket for den grafen der. Hvis jeg bare trykker på vis og navn, vis navn, navn, så står det bare A der. Og det er jo ikke noe mye hjelp i. Så hvis du velger fra denne nedtrekkslista, så velger du verdi. Og da ser du at det står y er lik 2x der oppe. Det er sånn jeg vil at det skal se ut. Og den lille tekstetiketten her, den merkelappen her, det kan flyttes litt rundt, men ikke så veldig mye. Altså, du kan altså plassere den sånn at den er ganske lett å finne, lese. Så vil jeg at du går på det andre skillearket i det her vinduet her, der det står farge. Og så gir du funksjonen din, eller grafen din da, en farge som gjør at den skiller seg ut fra andre grafer som du kanskje tegner inn i det koordinatsystemet. I første omgang her så skal vi bare se på en graf. Vi skal se på den her y er lik 2x. Så du kan jo velge lyse farge også, men som du ser så blir det mindre tydelig da. Så det er lurt å holde seg til de mørke fargene når du velger farge på grafen. Du skal velge blå farge her. Sånn. Så går det an å endre tykkelsen på linja til grafen. Så du går på det tredje skillearket, altså på stil der. Så kan du velge linjebredde. Sånn. Det kan være lurt å ha den stående på 4 for eksempel. Det går også an å endre dekkgraden for linja, og da vil den bli lysere hvis du trekker denne glideren nedover. Altså, hvis jeg tar den nedover, så blir det lysere, det der som jeg ser her bak. Hvis jeg tar den oppover igjen, så vil det bli mørkere. Så du bør ikke endre noe særlig på den der. Det går også an å endre linjestilen, men i de fleste tilfellene når du tegner sånne grafer, da, eller skal ha tegnet grafer, så er det lurt bare å ha den på som helt trukken linje. Det går også an å velge de andre, men det er egentlig ikke noe vits. Bare hold deg til den der heltrukne linja. Og når det gjelder tykkelsen på linja som vi har her oppe, så er det jo ikke lurt å gå på for en for stor tykkelse, for da blir bare linja di så utydelig at det egentlig ikke går an å se ordentlig hva slags punkter grafen går igjennom. Så hold deg på lave tall her, 4. Det er et ok-tall. 3 og 5 går også an. Det er litt sånn smak og behag. Så det der går ut. Fargen kan endres igjen. Du kan endre alt det her hele tiden. Og på basis der så skulle du gå på, hvis jeg nå trykker bort vis navn, så forsvinner navnet, eller det som jeg skulle ha vist der. Du kan velge forskjellige ting her, men jeg vil at du skal velge verdi på det der det står vis navn. Hvis jeg trykk
bort den haka ved siden av vis objekt, så forsvinner hele linja, hele grafen. Og det går jo an hvis det det du skal gjøre, men ikke gjør det når du holder på å tegne grafen av funksjonen. Så vi tar det her greien her, og så lukker vi den. Og nå ble den helt borte for oss, så nå har vi liksom ikke noe kontroll over den der grafen lenger. Men det bare å gå bort, trykke på den her pila, altså en velgepila eller flyttepila, så går du over linja, forandrer den seg til pil igjen, høyreklikk, egenskaper, og så kan du endre på de tingene som vi har sett på nu. Og det de tingene som mest aktuelle å endre på når du jobber med graf og funksjoner. Så sånn kan du få vist funksjonsuttrykket, og du kan endre fargen og tykkelsen på linja. Og det var det vi skulle se på i denne lille videoen.